dag alle sammen. God dag, frøken Hansen. God dag. God dag, frøken Hansen. Hva har jeg sagt om det hersenspapiret jeg maken tok for seg? Dere husker at vi har hatt om Pythagoras. Er det noen som har lyst til å fortelle meg om hans læresetning? A oppe i det A-en pluss B oppe i det A-en er lik C oppe i det A-en. Kvadratroten av katet 1 og 2 er lik hypotenus. Det er formelen for sammenhengen mellom siden i en rettvinklet trekant. Veldig bra. Bare husk å rekke opp hånda neste gang. Har dere hørt det? Alle sier han sier like tøffe dere. Nei, er det sant? Jeg har skulle sett hvordan de så på hverandre. Siri og tøffe dere, altså. Hei. Hei. Ha da. Jævlig synd. Siri. Hei, se her da. Har du laget det helt selv? Jeg vet på at jeg kan kaste mye bedre papirfly. Tør du ikke, eller? Jo. Ok, som vi skal se akkurat her i morgen, når langfilmen starter. Hva er det stikker? Veldig fin papirfly. Takk. Unnskyld for at det har vært så teit. Det går bra, altså.